og da svarer jeg han. Og pedagogen er på, så jeg svarer sakle og sakte med forståelige ord, og er røyst som ikke skingrer, er røyst uten støy, og jeg er mer tydelig enn sint. Og så helt hun rundt meg, og så grein vi sammen. På en måte var det litt fint også. Det er ikke så ofte mor og jeg grin sammen. Det er ikke før du har stått om natta utenfor en grå holmlia blokk, under våkne stjerner, uten kjøtt og blod, navnløs og udødelig, at du er i likevekt. Selma er alene, så hører hun lyder hun ikke skulle ha hørt. Og hun finner ut at det beste er å gå ut i hagen og sette seg i epletreet.